det var liksom, jeg ser en bump nere død. Han ene hadde ikke noen hjelm, så jeg skjøt den i høvet. Andre skjøt den to ganger i høvet. Oi! Oh fuck, jeg blir skjøtt. Nærme meg. Rett fremme meg, ser du hvor jeg sitter. Oi, på meg! Ja. Det var da svarte da. Fy faen, han har fått det mitt. Det var helt utrolig at jeg ikke klarte å ta den, altså.